Hvordan møtte du Gunnhild? Jeg møtte Gunnhild på en fest på Sørlandet. Og så brukte jeg 2 år på å få den første daten. Hva gjorde du på de 2 årene? Da jobbet jeg for å få den første daten. Ja, og hvordan jobber du? Nei, da... hun ville for det første ikke ha telefonnummeret mitt, og jeg fikk ikke hennes, og hun ville ikke være sammen med en sånn som meg. Hun hadde ikke... likte ikke typen, mente hun. For hun mente at de med penger hadde et spesielt sånn... Det passet ikke inn i det hun hadde tenkt å gjøre med livet sitt. Så jeg var jo egentlig den siste valget hennes. Men jeg fikk igjen for at jeg var utholden, og til slutt så ga hun meg en løpedate. Og hvis jeg vant den løpeturen, så skulle jeg få en ordentlig date. Og da hadde jeg forberedt meg. Jeg vet ikke hvordan det er å skrive en sang. Lars, jeg ble ganske imponert når du tar en kaffe med Fredrik, og så sier du at jeg kan skrive en ny låt, liksom. Jeg satt og var nysgjerrig på hvordan klarer du det. Jeg gjorde tidenes date, den ene daten, når jeg skulle få Gunnhild. Ja. Og den satt. Ja. Og date, var det at dere skulle løpe mot hverandre? Ja. Det var en konkurranse hvor hvis jeg vant og hun tapte, så måtte hun spise en middag med meg. I mitt hus, hvor jeg bestemte. Hvis ikke skulle jeg slutte å plage henne igjen. Og så vant det. Så treffes intervju. Nei, det var ikke helt din metode, eller? Men det jeg lurer litt på, det er akkurat det spørsmålet, Lars. Hvordan kan du bestemme deg for å skrive en låt som du skal framføre for 2,5 millioner mennesker? Ja, nei, riktig så var det inte. Men jeg har jo liksom, det er jo tross alt mitt jobb. Altså, jeg gjør jo det. Så at jeg... Så det var lite grann igång med att liksom börja skriva. Och jag har trott på något sätt att jag har varit det i 2 år nu, men jag har ju faktiskt inte skrivit någonting. Så då, på 2 år? Ja, men ungefär. Alltså, detta är att vara kunstner, Petter. Ja, det kanske är. Ja. Så att, alltså, processen hade precis börjat lite. Men då var det ändå ganska tacksamt att få frågan, för då blev det som en startskott i alla fall. På att, nu måste jag sätta mig lite mer... Jeg må bare få si en ting nå. Altså fordi at jeg kjenner meg jo veldig igjen i deres situasjon, ettersom jeg selv, i likhet med dere, er jeg i et forhold som er i 2 land, Norge og Sverige, og jeg selv lever jo med en skuespiller. Og jeg vet ikke om du har fått testet ut... Det er en del av det å leve med en skuespiller, som er at skuespilleren skal jo jobbe, og iblant øve tekst. Har du enda fått testet ut det å lese mot... Nej, vi har inte gjort det så mycket, men jag har provat det. Ja, ja, för då är det ju så att skuespelaren ska ju spela, men du får besked om att inte spela. Bara läsa. I alla fall så är det sånt hos mig. Och då tänkte jag att vi skulle göra en liten test. Agnes, detta är en roll du kanske inte husker allt nu, men det är en roll du då gör på Norske Teater för tiden. Rollen som Agnes i Ibsens Brann. Ja. Ja, den heter Agnes. Lars, jeg vil gjerne at du gjør Einar. Einar. Og så tenkte jeg at jeg kunne være Brann. Ja. Og Petter, du har 2 roller. Du er Kvinderne og Hele Mengden. Åh, det er fint. Det er litt gammeldags språk her, men vi forteller dette her. Agnes, ja. Du begynner. Har alt du hørt? Ja, han er sterk. Gud signe deg, du ved ditt verk. Se, her er en som vel er verd å følge med på frelsens ferd. Så kom! Jeg. Gå! Jeg har skjenkt deg. Høyt ser mitt syn som før var senkt. Før det jeg traff, jeg skulle drengt meg selv og villig med ham styrt. Men nå? Mitt liv er ungt og dyrt. Jeg kan det ei. Hva har du sagt? Jeg tør det ei. Nå ble det lagt med stormslagd og med strømningsfoss et verdenshav mellom oss. Jeg går i båten. Godt, så kom! Hjelp, Jesus! Agnes! Stans, vend om! Hvor ligger huset? Ende der, på neste bøg, der svarte skjær... Jeg har ikke briller. Det er fantastisk. Kjærlig.
var ju världsklass. Det var noe som var skjenkt, altså, som er skjenket, altså gitt. Aha. Det ble drengt hos deg. Aha. Som er druknet. Jeg har jo ikke heller glasøgene, men jeg har jo faktisk aldri det, så jeg kan ikke... Ja. For dere har forlovet dere, dere skal gifte dere. Skal dere bo sammen også? Skal dere velge land? Nei, vi skal ikke det. Nei, kunne ikke velge riktig. Vi skal jo bo sammen noe, men i to lander. Ok. Mm. Hvor lenge da, eller? Det har vi ikke pratet om. Nei. Nei, men så er det jo nå, og så får det vel være et dag fremover i alle fall. Mm. Men det er jo litt sånn... Altså, jeg forstår jo at det utenifra kan virke litt merkelig, og ikke helt A4 å velge å gjøre sånn som vi gjør, men jeg tenker vel at... Ja, men det med å gifte seg sånn er vel det som på en måte blir konstant, da. Og så er det det som er rammen mer enn at man liksom har en... Jeg jobber jo i Norge, og sånn er det jo. Og du har barn i Norge, og du har barn i Sverige, og de er kanskje ikke flytteklare, sånn sett? Nei. Vi skal få inn en gjest til, men først må jeg bare spørre deg, altså den låta vi da skal få høre snart, den heter «Jeg har kjøpt en bil». Mm. Går det å si hva det handler om? Det er på en måte veldig tydelig og greit, men... Ja, det kan jo låte veldig tydelig, men det handler forhåpentligvis om litt mer enn så, men det handler vel om... Nei, det handler vel om å være på bra stelle i livet. Og kvinnen i låta, er det noe spesiell? Kanskje det, ja. Lars Agnes, det er veldig hyggelig å ha dere her. Tusen takk for at dere kom. Takk. Vi skal fortsette. Her er Agnes Kittelsen og Lars Winnerbäck.